Rabona! Rabona! Å, fytti, for et mål! Hallo, alle guttrukkerkjenner, og velkommen tilbake til nok en episode av Mission Martin, mer spesifikk episode 17. I dag har jeg en stor annonsering, ja, et eller annet nyhet i hvert fall. Hvis vi kliner til med 1000 likes på denne episoden, så blir neste episode lang. Den blir veldig lang. Fordi, som dere vet, så streamer jeg på Twitch. Hvis dere treffer 1000 likes, så streamer jeg episode 18 på Twitch. Da skal vi spille mye, komme antageligvis opp til i hvert fall divisjon 3 og litt ut i den sesongen. Så hvis dere ønsker det, så må dere legge ned like nå. Som dere kan se, vant vi med meget stort siffer i forrige kamp. Da gikk vi jo tilbake igjen til godlaget, Liga BBVA-laget, etter å ha hatt en litt tøff start på episoden. Her nå er dette det beste laget vi kan få til. Det er relativt bra, vil jeg si. Jax Martinez har slitt veldig. Vi kan se på statsene hans. Han har 0 mål på 5 kamper, 2 assist. Det er elendige stats. Så hvis han ikke skårer denne episoden her, slash denne kampen, så selger jeg faktisk. Vi har noen veldig gode alternativer på topp. Kanskje vi signerer en Rodrigo, jeg vet ikke helt. Vi har i hvert fall Bifuma og Torres på benken så langt, så da kan vi se i neste episode. Utenom det så kan dere komplementere meg med mitt pannebånd. Jeg liker det, det er fett, ja. Vi kjører på med pannebånd rett og slett. Capsen min ligger nede, og siden jeg er lat, så gidder jeg ikke hente den. Og dagens motstander har følgende lag. Det er et interessant tett. Det er faktisk full cam også, men det ser ikke sånn ut ved første øyekast. Mye pace på topp, og det kan bli vanskelig å bryte ned det laget her. Martin sender over den til Konoplyanka for en passning det der er. Kom igjen, Konoplyanka, kom igjen. Klin til, klin til. Straffespark, det må da være straffe. Det er så deilig det, gutta. Er det rødt? Nå har vi gode forutsetninger i den kampen her. Ok, Martin, vi klinker den opp i høyre hjørne, tror jeg. Det kan være litt risikabelt. Åh, men det gikk fint. Takk Gud for at han ikke har så god presisjon. Hvis ikke, så hadde det gått rett opp i høyre side. Da tror jeg også Diego Alves hadde reddet. Så ja, det er bra at du ikke har så bra straffe, Martin. Fordi du skårer da. Hva kan vi få til her? Martin, Martin. Midten på... Ok, Jax Martinez, nå må du skåre. Første målet for klubben. Han klarer ikke å skåre. Han har sånn der syndrom for ikke å skåre. Der da, Martin, Martin, Rabona, Rabona. Åh, fytti, for et mål det der er. Tels det som Rabona, folkens, tels det. Det der er direkte et kunstverk. Se på denne avslutningen der, se på den der. Og så, åh, fytti, han tar. Det der er desidert det fineste avslutningen vi har hatt så langt. Ok, Rabona var fin, men det der, det dras til nye høyder. Ok, nå skal jeg ta en morsomhet. Nå skal han få corner igjen, og så skal keeperen komme opp, og så skal jeg liksom gå rett opp og score. Se nå. Mark min ord, det er akkurat det jeg skal gjøre. Nå får vi ballen her, vi header den ut på kanten, så løper vi opp med Carlos Vela. Vi sender igjennom Jax Martinez. Jax Martinez ser Rakitic. Rakitic kommer der, og så løper Jax Martinez igjennom. Nå kan du faktisk ikke bomme, Jaxen. Nå kan du ikke bomme. Ditt første mål for klubben. Åh, det er så godt taktisk spill av meg. Og der sitter han for Jax Martinez sitt første mål. Hurra! Jeg sa, hvis han skårer i denne episoden, så skal jeg ikke selge han. Han innfrir, det er greit, du får bli litt til. Det er sånn, mine gutter og gutter, at dere utnytter systemet FIFA 16. Når keeperen går opp, så tar dere ballen, løper opp og skårer mål. Jax Martinez fikk faktisk banens beste. Etter min mening var det uten tvil Martin Ødegaard med 2 mål. Men da Jax Martinez skårte 1 mål og fikk en assist, så fikk han banens beste. La oss bare nyte dette en gang til. Spillet er fantastisk. Jax Martinez til Martin Ødegaard. Han tar en rolig ballroll. Og så har vi den her da. Åh, hvor fint er ikke det? Hvor fint? Det er rett og slett magi, Martin. Det er rett og slett magi. Bare se på den ballen gå inn. Da går vi inn i kamp nummer 2 mot et fullt argentinsk lag. Vi møter nok en gang på Di Maria. Han er ute av posisjon på venstre midtbane, men vi har Tevez og andre veldig gode spillere der. Så det her, det kan bli utfordrende. For en interception av Martin. Nå prøver vi å løpe litt. Vi sender gjennom Bifuma. Kan Bifuma få utrettet noe her da? Vi går innover, innover igjen. Sender igjennom... Jeg vet ikke helt. Ok, vi får nok en sjanse. Det ble mål til slutt. Jeg skjønner ikke helt hva jeg skal kommentere over det der, men ja, det ble mål. Ja, det var jo et interessant høydepunkt. Vi treffer først stanga, og så legger vi den inn, og der er egentlig Fegoli godt plassert. Er det straffes? Jeg gjorde absolutt ikke... Men nok en gang, jeg vet at du går dit. Du går dit igjen. Jeg vet at du går dit. Du går dit. Bare pek dit. Åh, vi redder! Åh, fytti, jeg er så god på straffer. Jeg er så god på straffer. Åh, i nærmeste Martin Ødegaard på huet. Sitter her og snakker litt med fatter, og så spiller jeg litt. Og da er jo Martin der med sine briljante heading-egenskaper. Se på det der, det er vakkert. Martin, Martin Ødegaard. Åh, med langskuddet. Det der er vakkert, Martin. Det der er vakkert. Tror du ikke den skulle gå inn, men for en suser det der er. Se på det der, han bare kliner til. Der, og så et touch til rettelegging. Og bang, der sitter han. Ter Stegen har ikke sjans. Åh, sender jeg noe, Martin. Det der er nydelig. Det er ikke offside heller. Det er ikke offside heller. Det er ikke offside heller. Nå da, nå da. Rabonan. Rabonan, eller ikke. Men det er hat-trick da. Det er hat-trick. Det er vakkert, Martin.
Casemiro, Casemiro med pacen. Casemiro, vi sender deg ned til Martin. Martin, hva har du fått nå her da? Jeg vurderer å legge ut, men vi bare går litt med Martin, så ser vi hva vi kan få til. Det er ikke så veldig mye som skjer fremover, men Martin bare går imellom, for det er ikke noe stress for Martin. Martin bare gjør hva Martin vil. Martin gjør hva Martin vil, og så klarer vi ikke å score. Og ikke greit at vi klarer å score, men ikke med Martin. Deilig, det er ikke straff. Er det straffespark? Nå må du gi deg dommer. Men jeg vet at du går dit igjen, det er bare å legge den der. Jeg vet at du legger den der. Jeg tuller at du går den her veien i stedet for. Jeg har tre straffer mot meg, jeg redder alle tre. Der har vi folkens, vi vinner 5-0, vi redder to straffer. Martin Ødegaard får hat-trick, og jeg ser på det egentlig som en perfekt match. Som dere kan se så har jeg bare en høyrebekk, det vil si at jeg trenger en ny igjen, og jeg vet at mange av dere har lyst til å se han her. Jeg har sett på Dani Alves, men han går dessverre for 11K, akkurat samme som Toni Kroos. Så derfor vil jeg heller investere gode penger i andre posisjoner. Derfor går vi med et mye billigere alternativ til Dani Alves, som er Danilo fra Real Madrid. Han har liksom stats over 76, alle sammen. Så det kommer til å bli en knakende god signering. Her er det med 33 kontrakter. Danilo med 81 overall. Vi sier ja takk, og signerer spilleren akkurat nå. Han har foreslått manager også, derfor går vi med Arsene Wenger i Liga BBVA. En klassesignering, da vi får Le Professor som vår kjære mentor. Ny match, nye muligheter, oh shit, ok greit, hvis jeg tar med det, jeg tror jeg satt liksom akkurat og hørte om Alan Shearer, så kommer han opp, det er True Jordy liksom jeg så på sånn intervju, det der er sjukt faktisk. Åhoho, tunnel på Vidal. Det er ikke mange som kan si de har gjort, men Martin kan gjøre det. Og han dribler resten av laget også. Det er så vakkert, Martin. Åh, fytti for en scoring. Uvesentlig om det er montasje eller ikke, i og med at vi har fulgt opp denne checklisten. Men ja, det var et vakkert mål. Han bare spinner rundt, spinner enda en gang, og bang, der sitter han med liksom weak footen hans. Det er ganske imponerende. Vakkert, sender jeg noen Konoplyanka, der ja. Og så stopper vi opp, og så legger vi den inn til Martin eller Torres. Åh, det er vakkert, det er nydelig. Det er faktisk bellissimo. Steik igjen og skiver til Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne går innover. Nå blir det garantert mål, ja. Åh, shit. Nå må vi passe på her, gutta. Nå må vi passe på. Det er så bullshit. Åh, det er liksom 63 minutter. Ok, det er fremdeles muligheter, men det er fremdeles bullshit. Hva gjør du, Bravo? Bravo, hva gjør du? Bravo, din idiot! Hvorfor går du ut? Den scoringen der irriterer meg så grenseløst. Hva er det Bravo gjør? Jeg er lumpe. Han er en lumpe, rett og slett. En lumpe. Få dem alle natt, Torres. Bra, Torres. Nå setter vi fart, selv om det ikke er så veldig mye. Men du har mer enn Frank Ribéry, fordi han er helt dev. Vi legger den inn til Martin Ødegaard. Martin Ødegaard fortsetter, vrir den over til Carlos Vela. Ett poeng da, gutta. Ett poeng! Det er briljant kontringsspill. Åh, det er så nydelig. Ikke bare det, men Martin Ødegaard får faktisk en assist også. Åh, det er så fantastisk. Vi er fremdeles uslåelige. Åh, det er så deilig. Det er ett poeng, men det smaker så ekstremt godt. Det vil si at vi har totalt 7 poeng denne episoden. Meget bra, etter min mening. Vi skulle kanskje få 3 poeng av denne her også, men vi burde være takknemlige med 1 på slutten. Videre fikk Martin Ødegaard banens beste igjen. Han fikk 1 mål og 1 assist. Det er helt korrekt. Videre så fikk Torres 8,6, som er den neste høyeste, tror jeg. Så ja, alt i alt en veldig god kamp. Totalt sett har vi 10 poeng. Vi ligger godt an for Liga-titlen, noe vi må få for å liksom fullføre den der 10 trofé-checklisten. Forhåpentligvis kan vi få til det innen et par episoder. Vi nærmer oss Division 1. Vi må også begynne litt med turneringsspill for å få tak i det troféet. Så ja, vi avslutter på 10K. Si hvordan spiss jeg skal signere for de pengene. Jax Martinez, han er dessverre på vei ut. Martin Ødegaard mangler kun 20 assist-slash-mål på å få fullført 100 assist-slash-mål-checklisten. Det får vi forhåpentligvis gjøre innen et par episoder. Det er rett og slett strålende å se denne mannen briljere på banen. Så hvem skal ut? Det er Jax Martinez. Hvem skal jeg erstatte han med? Legg det i kommentarene. Utenom det så må dere gjerne like episoden. Da blir det livestream på episode 18. Tusen likes for det, og så snakkes vi på streamen. Utenom det så håper jeg dere har en fantastisk dag. Og Randulle, vel, han sier ha det.